Inflacja, deflacja. Hei sånn folkens, og hjertelig velkommen til en kjempegammel video. Her i dag så står jeg sammen med Agnete. Vamos a la playa, mi amigo. Beste intro da meg noen gang har fått. Jeg og Agnete, vi har laget video før, men det er sikkert sånn 2 år siden. Eller i hvert fall var det bare oss. Ja, så er det 2 år siden. Ja, shit, det er lenge. Ja, jeg vet det. Vi kjente hverandre nesten ikke det hele tatt da. Nei, og det er ganske sykt. Jeg tør faktisk ikke se tilbake på de videoene, for jeg blir så klein. Mamma kjær, for jeg bare var sånn. Ok, men da lenker jeg de i beskrivelsen, så må dere se de. I hvert fall, jeg har tenkt til å ha med meg Agnete på Under Dina, fordi det er jo en serie på... Altså, dere vet at jeg er ikke så veldig glad i kollab med folk, men på akkurat Under Dina så gjør jeg det, fordi at det tiltrekker meg views og sånt. Og i dag så er vi ikke under dyna, men vi er i skapet! Ja! Mellom klærne! Men tilbake til det som skal skje. Jeg spurte dere på Instagram om spørsmål til Under Dyna sammen med henne her. Gjør det. Dette er hva dere spurte om. Jeg er 11 år, går i en klasse der alle har fått mensen, så jeg føler meg utenfor, for det var liksom det eneste de snakket om. Så jeg sa til dem at jeg også hadde fått det, men nå angrer jeg og lurte på om dere hadde noen tips til hvordan jeg kan si til dem at jeg ikke har det. Åh, jeg synes synd på det. Er det fordi at da er man kul? Det er fordi man føler at man henger etter da. At alle har det, da vil man jo ikke være annerledes. Men hvorfor skal du si at du ikke har det likevel? Ja, det er så bare la som du har det. Det er ingen som bryr seg, tenker jeg. Kanskje. Nå har du virkelig gjort det, altså. Dette har gått ikke an. Shit, du går ut sånn. Nei, jeg vil se, måtte vi, så hun vil absolutt si det, så har jeg sagt. Vennene, gutta, jeg har en confession. Ja. Det er ganske trist. Det er ganske trist. Men. Men. Jeg har faktisk ikke mensen allikevel. Jeg bare pranket dere. Lurte dere. Og så sier de, ok, fuck deg. Ja, du får ikke være venn med oss. Nå hadde vi tenkt å lage mensenklubb, men du får ikke være med. Nei, altså uansett om du har mensen eller ikke, og alle andre har det, så er det samme. Altså, flaks for deg at du ikke har det, tenker jeg bare. Ja! Kos deg med det så lenge du ikke har det. Eller så kan du vente et år eller noe, for du kommer til å få mensen snart uansett. Ja, du får det snart, så det er kanskje ikke noen vits å si at du ikke har det, for du kommer til å få det snart, sikkert. Jeg purte første gang da jeg var 13, er det krise? Jeg angrer litt. Om det er krise, det er det jo ikke. Altså, skjedd er skjedd, gjort er gjort, spist er spist, fatt opp si. Jeg tenker jo, jeg vil jo ikke sitte og si her sånn, neida, det er ikke krise, og så er jeg åpent sinn om at resten av dere andre 13-åringer som ser på oss, tenker dere at det er greit, liksom? Nei, nei, nei. Jeg tenker bare at, ok, det har skjedd, du kan jo ikke, på en måte, det har ikke skjedd. Det går jo ikke å unngjøre det, hva kan jeg si? Nei, og det er jo ikke krise. Nei, det er ikke krise. Det kan jo det, folk har jo i forskjellige aldre, selv om du er litt for ung for å egentlig ha det. Og at du angrer, det er veldig kjipt, men gjort og gjort, spist og spist, og... Ja. Men til dere som ikke har hatt det enda, som ikke er 16 enda, please, eller please vent, gjør det for deres egen del. Dere kommer til å takke dere selv. Det er greit å vente til man er klar i hvert fall. Lol, Emma. Er det sant at man kan bli gravid av å bade i et svømmebasseng? Hvis en fyr har kommet i bassenget, og så svømmer sædcellen hans bort og inn i deg. Det er sikkert flere som lurer på det. Ja, jeg har faktisk tenkt på det selv. Men, nei. Nei. Det er nødt til å liksom komme rett fra og inn i kjeden for å bli gravid da. De dør jo på den veien der liksom. Men, det jeg også lurer på. Fordi de må kravle gjennom hele skjeden, og så inn til livmoren, og så opp til egget. Ja, det klarer de ikke via det vannet der altså. Men ser du på Orange is the New Black? Ikke de nye sesongene. Nei, fordi der er det en som vil bli gravid gjennom fengselet. Men typen hennes er på utsiden. Ja. Så han fikk beskjed om å komme i en kondom, og så skulle en av vaskedamene som var fange, vaske den doen, ta den kondomen og gi den til henne. Og så skulle hun ha noen sånn sil eller sånn der trakt. Så skulle hun ligge på ryggen, og så skulle de få det inn. Ja, men det kan funke. Men da... 30 minutter senere, Agnete har sittet i telefon, men det går bra. Og minnekortet har fulgt. Og minnekortet, ja, nei, det var ikke bare det slutt. Men, jeg tror, nå kan ikke jeg si at jeg er en ekspert på det her, men, sånn som du sa på det Orange is the New Black-greiene, hvis det er holdt kaldt eller et eller annet sånt, eller at det er ganske ferskt, så tror jeg du kan liksom sprøyte det inn, og så kan det kanskje funke. Er det normalt å lukte litt vondt nedentil? Kjæresten min synes det lukter helt forferdelig, så han vil ikke gå ned. For det første synes jeg det er litt frekt av han å si at han synes det lukter forferdelig, fordi... Det lukter jo en spesiell... Det har jo en spesiell lukt. Uansett, det har sæd dårlig, så det lukter jo ikke digg. Det gjør jo ikke det, og jeg bare synes at jeg sleit med det for, hva er det for noe, kanskje et år siden eller noe sånt nå, som noe som heter bakteriell
bakteriell vaginose. Å, det leste jeg om her om dagen. Og det kan man få. Og da kan det lukte skikkelig ille, ikke sant? Ja, ja. Men da drar man bare til legen, og så kan man få en resept, og så kan du smøre på eller putte inn i noen tabletter, og så går det over. Ellers så kan det hende at det er underlivssopp. Ja, det kan også være. Som halvparten av alle jenter får i løpet av livet. Ja. Flere ganger i noen år. Ja. Og da er det sånn, det har jeg hatt en gang. Og da er det bare det, sånn, da kan det lukte. Men og når det ringer det, det går bra. Og da er det sånn, bare sånn pille eller en salegreie man kan kjøpe på apoteket. Og det er dritt lett, og så er det borte. Så du går jo nå og sjekker det opp hvis det er noe. Det lukter jo liksom ikke gull og grønne skoger. Nei. Alltid. Jeg er 13 år, tør ikke bruke tampong. Jeg er redd for at det skal gjøre dritvondt, eller det verste, at den sitter fast inni der. Hva skal jeg gjøre? Har dere noen tips? Jeg har veldig tips. Altså, jeg, personlig, det fortalte jeg i en video her om dagen. Men når jeg skulle starte å bruke tampong, så bare tok jeg den helt i, altså som en propp, sånn. Ja, men det er jeg også. Ferdig. Ja. Og så, da gjør du dritvondt. Ja. For du kan ikke gå rundt da, det gjør dritvondt. Men du skal ta den ordentlig inn, og så har den en tråd. Ja, så den får den ut. Kan man dra den ut. Og grunnen til at det gjør vondt, tror jeg da, når du putter den bare liksom ytterst, er fordi at det er på en måte ikke ytterst du blør, det er jo inni. Og den smerten kan man også kjenne litt på hvis man blør veldig lite, men da finnes det jo disse små tampongene da, så. Ja, ja. Du bør ikke starte med tampong kanskje, men i hvert fall lær deg hvordan du skal bruke den. Sett den ene foten opp på doen, fordi det har jeg lest. At man skal stå i en spesiell stilling for at den skal være enklere å føre inn. Men jeg gjør det bare på sånne der skjønk-skjønk. Tampaks, ja. Det er aldri prøvd, men jeg tror det er ganske. Det ser så jævlig svær ut, så jeg har ikke tørt å gjøre det. Ja. Hva betyr det hvis en gutt stirrer på deg i en time? Enten så har han noe autistisk drag, og eller så er han død. Eller så bare ikke klarer å lukke henne, eller så har han et annet problem. Det er da. Jeg tenker så, hvis han liker deg, så er ikke det et positivt tegn hvis han stirrer på deg i en time. Nei, da hadde jeg blitt redd, tror jeg. Og jeg lurer på hvordan du har funnet, altså du stirrer tilbake en time, eller det er veldig creepy da, hvis du ser en person som stirrer på deg, så ser du på den, og så ser du bort, og så ser du tilbake, og så ser du fortsatt på deg. Jeg var sykt frekk, jeg, da jeg var yngre. Ja, det enda, men ikke så veldig åpenbart, men hvis noen stirrer deg, så er det sånn, hei, kan jeg hjelpe deg med noe? Eller, er det noe du lurer på? Ja, det verste er at folk stirrer. Er det fordi jeg har noen nesa? Ja, det er veldig mange som lurer på om du kan fortelle din første sexopplevelse, da. Åh, har du delt det før? Ikke. Nå er jeg den nye Shane Dawson og Jeffrey Star her, som bare går inn i en helt hemmelige liv. Ja, ok. Har du sett i videoene? Ja, det er helt dritbra. Den første sexopplevelsen. Første gang? Første gang du ble penetrert, da. Første gang jeg skulle liksom bli det. Det er en litt morsom historie, egentlig. Liksom? Fordi greia var at jeg hadde kjæreste. Og så hadde vi planer om at, ja, nå skjer det. Nå skal vi gjøre det. Forresten, mamma, hvis du ser på deg, ikke se på deg. Hvor gammel var hun? Hei, mamma, Tagnette, velkommen hit. Skal poste denne videoen på din datters Facebook. Nei, det skal du ikke, mamma. Prikk ut nå. Eller bare hopp litt grann, faen, i hvert fall. Vi var 16, og så skulka vi skolen. Fordi vi tenkte, i dag. Dere skulka, wow, gikk all in i dag. Men det er fordi nå er vi alene hjemme, når liksom foreldrene hans var på jobb. Å ja. Tenkte vi, ok. Vi prøver, og så hadde han på seg kondom, og vi tenkte, ok, vi prøver, startet rett på å prøve å stikke den inn, og så, som dere kanskje ikke vet, men du kan ikke bare stikke den inn uten noe mer. Nei. Du må varme opp, liksom. Ja. Men siden det var første gang, så var det liksom, man visste jo ikke så mye om det, så da var det sånn, ok, prøver, det går ikke, prøver mer, kom igjen nå, kom igjen nå, og så kom han. Nei! Kondomen før han hadde liksom klart å være. Vi kan vente litt da, og så ventet vi et par uker, og så prøvde vi på nytt, på ordentlig. Og da funket det. Så det gikk bra. Det er så søtt. Men det var sånn, åh, men det går bra da. Vi kan prøve en annen gang. Jeg var veldig sånn, jeg også har en sånn liten sånn flause. Fordi før jeg visste hva sex var, så var jeg veldig på tørrjukking. Jeg og eksen min, vi tørrjukka. Det er veldig morsomt å tenke tilbake på. Så det er den første sexopplevelsen, men det var ikke egentlig første gang vi lå sammen. Det var en to uker senere. Ja, ok. Men det var gøy. Ja, ja, ja. Hva mer ville dere gi da? Hva er divakopp? Divakopp? Den som spør om jeg prøvde divakopp. Er det noen menneskopp? Heter ikke det menneskopp? Det kan, altså, har du noen gang prøvd menneskopp? Nei. Vet du hva? Nei, men jeg tenkte sånn, hvordan er det det funker? Fordi menneskopp, dere, det er en sånn kopp. Det ser ut som en liten trakt. Du legger den sammen sånn, og så når du tar den opp, så blir den som en trakt, eller som en sånn, en kopp. En menneskopp. Ja, men så skjønner jeg ikke hvordan den kan holde seg på plass, eller at det liksom renner over, eller hvordan det funker. Men jeg har lyst til å lage video der jeg tester det, og det har vært litt gøy. Hva filmer jeg sånn GoPro? Nei! Nå er den på plass! Ikke, det viser da, da blir det jo... Du kan ha sånn der, hva heter det? Sånn graviditets, sånn... Ja, så der skjer... Ultralyd? Ultralyd. Ja! Der sitter menneskoppen. Hei, jeg må lurer på hva jeg får en time, jeg driver og filmer video. Ja, jeg har menneskoppen, så trenger jeg ultralyd for å vise hvordan det ser ut. Går det an? Så gøy! Tut, tut, tut!
Jeg og bestekompisen min hadde sex sammen, og nå er det bare sykt rart mellom oss. Hvordan kan vi gjøre det mindre kleint? Det der har skjedd meg også. Jeg var... Det har skjedd ikke med lærere. Nei, jeg var 18 år, og jeg tror det var russetid eller noe, så hadde jeg sex med min bestekompis, barndomskompis. Og vi snakket aldri sammen igjen, så... Ja, det var veldig trist. Ja, det er trist faktisk. Ja. Men dere må bare si, ok... Selv om det kanskje er kleint akkurat det dere sier, sånn, ok, vet du hva, jeg gidder ikke at det skal være kleint. Og så bare later vi som at alt er fint og greit. Og så er det sikkert jo mer det henger, jo mindre glemmer dere, eller ja, jo mer glemmer dere. Ja, man gjør det, fordi på starten, man må bare begge to være sånn, ok, vet du hva? Det her kan ikke være kleint, det gidder jeg ikke at det skal være kleint. Og selv om det kanskje er litt kleint sånn i starten, så blir det ikke kleint etter, for da er det sånn, ok, ja, ja. Men det har skjedd. Det høres sånn. Veldig enkelt ut. Ja, men jeg har faktisk gjort det en gang. Men det var ikke bestekompisen min da, men det var en jeg kjente. Ja. Så jeg bare, nei, vet du hva? Jeg gidder ikke. Fordi jeg visste at det kan funka, bli et annet. Ja, det funka faktisk. Har noen av dere brukt glidemiddel? Bare lurer. Jeg har brukt det. Jeg har også brukt det, men jeg har ikke brukt det for fitta. Oh. Jeg har brukt det i ræva. Oh. Det var den ene gangen som jeg hadde ordentlig analsex. Og det var med en eks som var veldig sånn, så vi må ha analsex, du! Og så hadde jeg aldri gjort det før, så tenkte jeg, ok. Ja. Men jeg har aldri brukt det ellers. Jeg brukte det bare fordi det var en gang hvor jeg... Det her, og jo, det her er noe som ikke folk snakker om, men sånn som jeg hadde sopp en gang. Og da var det sånn at jeg revna litt grann. Okay. Og så bare sånn, shit, hva er det som skjer? Hvorfor det, liksom? Og jeg hadde kjæreste og sånn da, altså. Og så visste jeg ikke at det var, eller jeg tenkte kanskje det var sopp, og så prøvde jeg sånn der kanestenkrem, som er en sånn vanlig krem som man kan bruke. Okay. Og så funket det egentlig ikke, og så når vi lå oss om etter det, så er det sånn, ok, men kanskje vi skal bruke glidemiddel da, kanskje det er det der, at det bare må glide litt bedre. Men så funket det ikke, og så prøvde jeg en sånn annen tablett som heter Diflucan, et eller annet sånt. Og da funket det, da ble jeg borte, og da var det sånn, ok, nå er det good to go igjen. Men jeg har også opplevd sånn her at jeg har sprekt opp, men det har bare vært fordi jeg har vært tørr. Hvis jeg bruker det der dopapiret som er sånn first place greier. Altså de her hjemme, det er bare jeg og Åknes som kjøper Lambi, eller så kjøper de andre der tørre jævla dritten. Det er sånn sandpapir. Hvis jeg skal dusje, så plutselig så svir det så jævlig, og så har jeg liksom kutt i fitta nesten. Kan du vise hvordan man bruker bind fra når du åpner pakka til du er ferdig? Ok, to sekunder. Har du bind? Ja. Følg Agnetes på YouTube og Instagram. Legger du dritmøse fette. Så, okay. Så sånn her ser en pakke ut. Oppi her så er det mange bind. Ja. Og så står det open der. Det er veldig forskjellig fra bind til bind. Så river du opp sånn her. Det er som en bleie. Det er som en bleie, ja. Så river du opp sånn. Og så står det faktisk en bruksanvisning der! Wow! Ja. Den delenden som er splittet sånn her, den er alltid bak. Ja. Fordi det er alltid noe sånt. Så den som er rund er foran, den som er sånn sjong-sjong, den er alltid bak. Det er ikke så veldig farlig, jeg pleier ikke å gjøre det, jeg bare nei, setter den i. Nei, men det er sånn faktisk. Og så drar man av sånn her. Oi, oi, oi. Sånn, og der har du bindet. Og hvis du ser den vingene her sånn, så skal de brettes rundt sånn og i trusa på en måte. Ja, skal vi finne så, en trusa da? Ja, jeg finner en trusa. Og da så, skal man vise det her da. På innsida, sånn ja, det, her. Sånn kan du gjøre det, det var smart. Så legger du den her, flatsida på flatsida. Nei, jeg starter på sånn. Sånn, og så opp og ned. Og så vingene. Og så skal de rundt sånn her liksom. Så sitter den fast. Sånn vet du. Sånn. Oi, det men, det litt, men det er litt sånn clean, så når jeg, hvis jeg fester bind i truseren nå. Så ja, gjør det mens du har den på deg, ja. Og så kan du liksom reise deg opp, og så kan du bare klistre den litt sånn på plass, og så kan du bare dra opp truseren. Ja, og så... Det er veldig rare ting å gjøre på kamera, kjenne. Ja, klar for bruk? Ja da. Bare å blø i vei. Når fikk dere pupper? Det var, jeg følte at jeg var skikkelig sein, jeg. Ja. Jeg husker jeg så jentene i klassen var sånn, åh, søren ass. Mm. Og da var jeg sånn skikkelig flau, sånn i garderoben og sånn, når vi badet alt opp seg, når vi var i gymmen og sånn. Så synes jeg, følte jeg skikkelig sånn, åh, fikk ikke jeg pupper? Ja. Så fikk jeg det ganske sent, men jeg husker ikke når jeg begynte å få det ordentlig. Det var sånn på ungdomsskolen, kanskje. Nei, jeg vet ikke. På en slutt av mars. Jeg har enda ikke fått det. Jeg håper at de kommer da. Kanskje neste år er mitt år. De vokste ganske forskjellig, så jeg fikk min første. Jeg begynte å få kul i sjette klasse. Ja, jeg fikk i sjuende. Da fikk jeg kul. Jeg begynte å kjenne meg sånn, åh, nå gjør det vondt. Nå er det kul når den kommer. Men fikk du samtidig? Nei, det ene begynte litt fortere enn andre. Ja. For jeg fikk ikke min andre før i åtte klasse. Så det var en liten speilegg, og så var det ingenting vi fikk. Og det er fremdeles, de vokser fremdeles. Nå har jeg sluttet å vokse. Åh, fy faen. Så sinnssykt mye rare lyder å bo i sentrum. Hvordan går det med sexlivet deres, nå etter at dere har blitt mer voksne? Ingen kommentar. Er det vanlig å skjelve etter man har hatt orgasme? Altså, det er jo vanlig å bli sånn, ja, ja, men ikke kalt det skjelving, men vil jeg kalt det litt sånn smålig, kanskje litt risting, liksom. Eller risting høres veldig feil ut, det å ha sex med noe sånn. Ja, men det er litt sånn at det ligger sånn her, så hadde jeg også fått antallet.
kan avslutte med de rareste stedene vi har hatt sex. Ok, jeg vet ikke hva skalaen på rar og rarhet er, men jeg hadde det til skogen, og så har jeg hatt det på en handicap toalett på et senter. Oi, og vær stille da. Ja, det var litt kære, men det var sånn, ah. Varierer det. Ok. Altså der det var liksom forskjellige steder i huset. Jeg også har hatt det i skogen. Mm. Og så har jeg hatt det oppe en vaskemaskin. På en fest. Det har jeg alltid prøvd, eller hadde lyst til å prøve. Ja, på en fest hos noen andre. Oi. Det var rart. Og så har jeg hatt, du har sett Max Manus. Mm. Oppe ved de kanonene der. Der de bombeskipa. Ja. Det er sånne kanoner der. Det er et sted. Ja. Og du har hatt det akkurat der. Ja. Du vet hva jeg mener, den? I Oslo, på denne Oslo-festning. Ja. Har du hatt det der? Ja, der. Og så har jeg hatt det... Jeg har hatt det i Drammen. Det er ganske rart. På en skytebane. Oi! Oppå de der benkene. Oi! Ja, det er det jeg kommer på nå, tror jeg. I en taxi. Mens taxichaufføren var det? Det som var at han hadde sex med barn. Da er taxichaufføren! Det var i hvert fall videoen. Jeg håper dere likte den. Jeg og Agnete, vi skal lage en morsom video på hennes kanal. Så sjekk ut den. Link står i beskrivelsen. Håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Ha det!